Han er utnevnt til den klare favoritten i Melodi Grand Prix. Og det med en folkelåt han skrev da han var på Loffen på Sunnmøre i sommer. Her er et tilbakeblikk fra NRKs Kjempesjansen. Somebody else will be her boyfriend. Somebody else will have her heart. But still I love her so. How could I let her go? I was fooling myself. Velkommen hit, Alexander Rybak. Tusen takk. Her så vi fra NRKs Kjempesjansen, ditt store gjennombrudd. Det er jo rart å se tilbake på det. Ja, er det det? Ja. Det er sånn, man blir aldri kittet der, og sånn jeg ser ut. Og. Det er jo sånn det høres ut, og, men jeg vil på TV likevel. Ja. Men så har du gjort mange ting, og du har også vært her en gang tidligere. Mm. Det var i sommer da du skulle ut på Loffen på Sunnmøre. Ja. For du skulle ut og hilse på litt folk. Og det hjalp så mye. Tusen takk for det. Hva skjedde? Fordi nå, nei, altså... første gang jeg gjorde det i Valdres, da var det jo ingen som visste hvem jeg var, og ingen visste hva jeg hadde full inn i kofferten. Nå gjente jeg igjen akkurat det samme jeg sa forrige gang. Men i hvert fall den gangen her, da, så hjalp det veldig at jeg var på TV. Og det som hjalp faktisk aller mest, var vel at Sunnmørsposten plukket det opp. Den leser jo alle der. Så jeg har aldri følt meg så lokalkjendis før. Det er sånn biler tuta på meg, og... Det var folk som sa, vent, mens jeg gikk på fjellet, så ville de gå med meg og følge liksom Forrest Gump. Ja, du mener du ble godt mottatt? Og da, ja, og også da hjemme. Og det var mye lettere å komme inn. Ja, for det var greia, du skulle sove hos folk. Hvordan var det? Nei, det var masse søvn. Ja. Jeg slapp jo nesten å banke på noen dører, fordi jeg fikk hele tiden sms. Av folk. Du kan gjerne bo hos oss når du kommer til det stedet. Og det er veldig cool. Det er mange som tilbud meg også å hente meg med bil der hvor jeg var. Men det ville jeg ikke. Jeg ville gå og vandre. Du skulle luffe. Og det var veldig bra, fordi det er da jeg kom på den melodien. Ikke sant? Ja, og denne melodien er da Fairy Tale. Det er det låten. Og den skal du synge og spille i Melodi Grand Prix. Ja. Hvordan er det du kom på denne melodien? Ja, det var da der, ikke sant, mens jeg vandret rundt. Det var vel litt mindre enn 2 uker, da, sånn, cirka. Og etter 5-6 dager, så begynte jeg å skjønne at jeg har egentlig drevet og nynnet på den samme melodien. For man nynner på sånne tilfeldige melodier hele tiden, og så plutselig sånn, åja, nynnet på den samme hele tiden. Plutselig fikk jeg en skikkelig på hjernen uten å vite hva det var, ikke sant? Og tenkte, åja, det er kanskje min egen sang. Ja, men jeg mener, ja. Og så tenkte jeg, det her er jo kanskje noe å jobbe videre med. Så mens jeg gikk, så jobbet jeg mer med tekst, og ble selvfølgelig en kjærlighetssang. Var det noen spesielle sunnmøringer du hadde i tanken når du skrev denne låten? Nei. Det kom klart. Ja, ja, men det var liksom alle sunnmøringene hjalp meg til å få den gode stemningen. Men navnet Fairy Tale? Ja, eventyr, poeng. Hvorfor ble det det? Fordi det er norskt. Jeg var omringet av norsk natur. Og det var den teksten som passet best i den melodien jeg drev nynna på hele tiden. Man ble litt sånn lei av liksom, fairy tale, liksom. Det var like greit å bare sette ord på det. Jeg sa innledningsvis at du er utnevnt til den store favoritten i Melodi Grand Prix-sirkuset. Det er da avisen og bookmakerne som har gjort. Men er dette på en måte litt mot sin hensikt også? Kan det spille mot sin hensikt at du tagges som sjef? Takk skal du ha. Det tenker jeg også, skjønner du, av og til. Og uansett, det er bare tipping. Men det jeg er redd for er da at folk ikke... Altså, hvis jeg gjør det bra, da. Hvis jeg driter meg ut og gjør det dårlig, da skjønner jeg at folk ikke stemmer. Men hvis jeg gjør det bra, så kan det hende at folk la være å stemme selv om de liker sangen, fordi de regner med at alle andre stemmer. Men samtidig så er det jo det at VG gir meg terningkast, tekst og alt. Altså, det er veldig koselig for å få det når vi er, for oss låtskrivere. Da har vi i hvert fall gjort vår jobb. Og så får heller artistene gjøre det de skal, på en måte.
Du kan ikke fremføre Fairytale hos oss I dag, men du skal Nei. Fremføre en annen låt. Du skal få lov til å gå og gjøre deg klar. Du skal være med oss på nett etterpå. Men nå Gunnar Flagstad og Alexander Rybak klare med låten Song from a Secret Garden. Velkommen hit også. Takk. Hva grunnen til at du ønsker å spille sammen med Alexander? Nei, det jo faktisk så ille at det jobben min. Han har ikke noe valg. Jeg har ikke noe valg. Du går og studerer på bare at du musikkinstitutt. Han prøver å bli musiker, skjønner du. Og da får jeg penger for å spille med Alexander, så det egentlig derfor. Vi hørte at Fairytale ble en låt etter at han gikk på loffen på Sunnmøre. Hvordan tror du den kommer til å bli mottatt av folket? Jeg sikker på at de kommer til å elske den låta. Jeg var vel en av de første I Norge som hørte den, tror jeg, på iPod'en til Alexander. Tidlig versjon, hvor han synger med den stemmen han har, og det låter jo kjempefint. Da. Det en ordentlig, ikke bare en bra Grand Prix-låt, det jo rett og slett en bra låt. Så det var kostet. Sende sms'er til de som driver med sånt, det synes jeg. iPod var et stikkord her, fordi jeg pleier å stille spørsmål til de som her. Hva da din favorittlåt på din iPod om dagen, nå, utenom din egen? Om dagen, ikke I dag. Fordi jeg har, den iPod'en min har vært ødelagt de siste to ukene, skjønner du. Det sånn reklame for iPod? Nei. For, ja. Eller creative, eller... Ja. Men jeg har jo hørt selvfølgelig faktisk veldig mye på låta mi. Men ellers så det Moon Blue med Stevie Wonder. Hvorfor det av og til så føler jeg meg veldig sånn kald og tom, fordi jeg ikke har vært forelsket på lenge. Og da drar jeg fram de følelsene igjen med den sangen. Som, jeg vet ikke, du bare bringer fram følelser. Det viktig for folk av og til, når de har lyst til å være glad for eksempel, så det noe så enkelt som å bare dra fram en låt som de vet gjør deg glad.
Selv om man trist fra før, så hører man litt på den, kanskje to ganger. Men hva skal til for at Alexander Rybak blir forelsket? Siden det har vært så lenge siden. En sang av Stevie Wonder. På en måte. Ja, nei, men ikke sant? Det funker så innmari. Men hva skal til? Siden det var ikke noen på Sunnmøre som inspirerte deg. Jo, det var mange. Men nei, altså, den låta handler jo om en tidligere kjærlighet. Ikke sant? Og da, sånn sett er det jo greit å være single nå, fordi da er det mer troverdig å gjøre det på scenen. Det er dumt å synge om en man savner når man har en annen. Men du da, hvilken låt er det du hørte sist på din iPod? Eller Creator eller MP3-spiller? Det er vel faktisk noe som kanskje ikke så mange hører på av de som ser det her, for det var en tostemmig invensjon av Johann Sebastian Bach. Spilt av Glenn Gould. Men det er faktisk ganske kul musikk, det. Invensjon? En invensjon, ja. Det er motsatt av utvensjon, men det vet jeg ikke. Ja. Men er det sånn at dere henter inspirasjon fra ofte fra andre musikksjanger enn dere selv spiller, eller er det ofte den samme? Hvordan er det? Ja, for vi spiller jo veldig... Altså, egentlig så spiller vi jo ikke det vi spilte nå. På skolen så gjør vi jo noe mye mer stuereint. Men er det sånn du må høre, Er det sånn at du må høre på Steve Wonder og kanskje litt soul og funk og sånn? Jeg hører jo for eksempel mye på jazz. Jeg har oppdaget en veldig bra pianist, en jazzpianist, Brad Meldau. Det er en veldig bra mann også. Så han er fin å ha på iPod-en. Han skal vi høre på. Det var det vi rakk på nettet. Vi ønsker dere to begge lykke til videre. I Grand Prix. Grand Prix. Ja. Takk for at dere kom hit. Takk.